MK-klubben i Haugesund ble stiftet faktisk helt tilbake i 78, så vi har holdt på i mange år. Midten på 2000-tallet så slo vi oss sammen med Karmøy MK-klubb, og nå heter vi MK Karmsund. Vi hadde et hus på Risøy tidligere, og det ble solgt i 1819. Vi var på jakt i mange år før vi fant et egnet lokale til oss da. Her har vi 240 kvadratmeter verkstedbit, og så har vi møtelokalet nede på 120 kvadrat, og et lager oppe på ca. 200 kvadrat. Så vi har veldig god plass, og vi har nesten 4 mål tomt ute. Vi har hatt en del arrangementer nå i sommer her ute, og det har vært masse folk hos oss. Og det er hyggelig. Vi i MK-klubben kjøpte dette huset i vinter. Da var det veldig kaldt ute. Det var en 8-10 minusgrader ute når vi overtok i januar i år. Vi fant ut vi måtte prøve å varme opp hele huset. Det er jo betong. Og for oss å få skikkelig effekt i dette her, så var vi hos V og kjøpte denne her. Og den klarte faktisk å holde temperaturen inne i huset som vi forventet. Det er over 200 kvadratmeter her, så vi trenger plassen og vi trenger varmen. Og det har han klart å holde for oss i hele vinteren. Vi har også fått installert varmepumper nå, og det hjelper jo på, for du har med grunnvarmen i huset, og denne her er kun med på å hjelpe oss på de verste dagene. Varmen er jo egentlig veldig enkel i bruk, og så er det at det er absolutt ingen avgasser av den. Han kan stå inne, og du kan jobbe inne samtidig som denne her går. Og det er som sagt ingen avgass ifra han, og det gjør utrolig mye på at du kan jobbe samtidig som du har varmen her. Bruke litt diesel, det gjør han, men han er utrolig effektiv. Så den strålevarmen som denne her gir fra seg, den har vært fantastisk for vår del da. Så du får utrolig mye varme av lite, vil jeg si.